Det er mandag, fredag, lørdag, søndag, mandag, dag 4 av poker-NM I Bratislava, Slovakia. Stig Moen og Sverre Krog Sundbø. Hva det som har skjedd denne helgen som vi virkelig må ta en liten pokerprat om? Vi har jo kåret den første av totalt 8 norgesmestere I tidslimit, det gjorde vi I går, og det ble jo Gunnar Fenes, det jo helt fantastisk. Gunnar Vedde, sier jeg til Gunnar Fenes, satt jo dypt I turneringen, beklager, takk. Det så mange av dem, og Fenes en stor familie, Vedde jo en stor familie, Gunnar Vedde rett skal være rett. Ja, altså jeg går jo fort litt I surre I alle som Vedde, og du hadde jo Vedde-gjengen på, med deg på det som kanskje kan bli en sånn pilotepisode til den nye norske familieshowet. Glem Kardashians, glem David Eriksen, altså jeg snakker Vedde-reality ganske snart på norsk TV. Altså ikke de litt mer Brady Bunch? Nei, vi lever I 2023 her, og jeg har lært av Mattis nå at hvis man skal være en ordentlig reality-stjerne, så skal man gjøre litt sånn fried vocals, hørte jeg den lærte av, hvor du avslutter en setting litt sånn her. Og nå neste venter jeg på at Vedde-familien der, sånn de ordentlige reality-mennesker som kan komme inn og ta oss med storm. Jeg glad I dem, jeg vil se mer av dem på TV. Det kommer til å bre om seg. Det kommer til å bli sånn all in. Ja, helt riktig. Dere fikk det her nå for første gang I Pokerplan. Men vi kåret en norgesmester I fikslimit. Og vi spilte oss med til bare 2 bord I 8-gamen. Og vi har noen solide navn når vi nå går inn I finaledagen for 8-game også. Det blir finalebord I dag, gjør det ikke det? Det blir finalebord I dag. En ny norgesmester. Vi begynner jo først med da, de to bordene. Et av de to bordene når vi starter sendingene. Og så skal vi holde på helt til vi har kåret en ny norgesmester. Og så går vi videre til dag 1 av poker med Thomas, og det blir en lang dag med poker også I dag. Deilig, jeg elsker. Men du var inne på dette med sterke navn som igjen av feltet. Jeg sto og så litt på etter at vi avsluttet sendingen vår I går. De spilte jo fortsatt en time til etter det. Og det var noen monsterpotter. Det var Geir Christian Frydahl som vel chip-leader. Altså han slo ut både Thomas Syversen og Oscar Vedde I en og samme hånd. I du synes jeg med Kribbeldrå. Han sitter og spiller på 1,1 millioner. Men ble fortalt etterpå, da alt var ferdig, at han hadde faktisk vært oppe på 1,6. Såpass. Hva tenker du, Sverre? Du har sett litt på navnlista for dagens felt. Jeg tenker at de som spiller sånn fantasy her, det jo en fantasy-liga hvor man kan stemme for en spillere, de som har betalt dyre dommer for å få Robert Kaggerud I år, de kan kanskje få et godt NM, sånn han virker helt umulig å slå ut I noe som helst. Altså uansett hva det han spiller nå, så går han langt. Han nok en gang opp og jobber chipsmessig og jeg tror vi har kommet til det punktet med Kaggerud nå at det litt irrelevant hvilket spill han spiller. Han spiller så drivende god poker at han der oppe og jobber. Samtidig så har vi noen gamle travere, noen tidligere NM-vinnere. Vi har virkelig et morsomt felt, men det blir jo alltid sånn I mixed games. Vi får gode spillere til slutt. Ja, men det det som har vært helt sykt med de TV-bordene vi har hatt til nå fra fikslimiten til da 8-game I går. Det liksom norgesmester på norgesmester på norgesmester på norgesmester som sitter på bordet. De har alltid hatt minst... Ja, da skal jeg være litt forsiktig med hva jeg sier. Jeg tror det har vært minst 3 norgesmestere på hvert eneste TV-bord vi har hatt. Brannfakkel, har vi for mange norgesmestere I poker, det du sier, Stig? Du vet, vi fikk faktisk reaksjoner på det I chatten, om det liksom går inflasjon I norgesmestere, og det jo klart, nå har det jo norgesmesterskapet eksistert siden 2002, og så har det jo også kommet et norgesmesterskap på norsk jord, det et online norgesmesterskap, og det jo en del øvelser, men altså her det 8 øvelser, og det det hvert år, og det samme det online. Jeg synes ikke det for mye, sammenlignet med friidrett, hvor mange øvelser det der liksom, det klart, og du har jo akkurat... Kanskje ikke så mange som stiller opp I både drevstreng, spyr og stavhopp da? Vent da, du har jo spesialister der også, ikke sant? Ja. Men så har du jo også tikamp og sånne varianter som det, hvor du har utøvere som faktisk veldig dyktige på nesten alt, og vi har jo 8-game, og det jo det vi skal vise I dag. Jeg spurte bergenseren I går, Kjetil Hanstveit, som satt og spilte på et av mixed-bordene, hvor mange NM-titler han har I nettopp trestegg. Og da kom han frem til at han hadde 8 utendørs, og det var så mange innendørs, så han klarte ikke å huske det lenger. Så det er andre idretter I min informasjon her. Og vi hadde jo noen andre norgesmester, blant annet I håndball og litt annet her I går også. Frank Løke satt på samme bord, der var det 2 norgesmestertitler. Og det jo ikke så rart at de som norgesmestere, at de går dypt I turneringene. Det jo fordi de dyktige spillere. Ja. Og de møter opp tidligere. Altså,
altså hvis du ser på snittet spillestyrken av de som kommer tidlig og spiller alt, så det jo langt langt sterkere pokerspillere enn de som møter opp til å bare spille main event. Og I så måte så får du jo kremen av norsk poker på plass. Startbordet, jeg spilte en sånn North Masters turnering her. Startbordet jeg satt på. Jeg tror ikke du finner sterkere felt I starten av en turnering noe sted I verden hvis du ikke spiller de høyeste high rollerne I Vegas under VM. Det var så bra nivå på det bordet. Det må jo være gøy også, tenker jeg. Altså, spille med folk som så... Altså, det kan selvfølgelig være skummelt og man kan føle seg litt liten, kanskje, hvis man ikke superdreven sånn som Sverre og andre, men det må jo også være veldig gøy å få lov til å spille med så gode pokerspillere, for da vil du naturlig lære litt også. Jeg trodde du skulle si, for da vil du tape. Ja, det vil jo, jeg vil ha gjort det. Jeg vil påstå at det hvis du har et talent for poker, et ordentlig talent og har potensial for å bli en god pokerspiller, så finnes det ikke raskere læring enn å sitte på slike bord. Du sitter der og du kjenner umiddelbart på kroppen at her blir jeg spilt ut. Altså, du sitter med en frustrasjon over at du ikke klarer å få gjennom den rytmen og den timingen som du ønsker, og du blir litt rådvill. Men hvis du da I stand til å snu den, akkurat som du sier, Mathis, ta tak I hva kan jeg lære av det bordet akkurat nå? Hvordan kan jeg tilpasse meg for å best mulig komme inn I rytmen her? Det er et hav av muligheter til å bli en bedre bokspiller, og det mer læring enn du får av 10.000 autohender på nett, altså. Det var litt den der følelsen jeg satt igjen med, eller opplevde det når Jonathan Bedde før hans heads-up-match mot verdensmester Jørstad. Og han bare gledet seg. Dette var så kult å få lov til å spille heads-up mot Jørstad. Og han hadde den jo en god stund der, så det var jo... Jonas var kanskje litt bedre enn meg da, så vi får se. Men Sverre, du skal spille PLO I dag også, du? Nei, jeg skal ikke spille I dag. Skal du ikke? Nei, jeg skal kun jobbe for deg. Altså, jeg har undertegnet en kontrakt hvor jeg gjør alt det som Mattis ber meg om for å lage TV for seere hjemme. Jeg kommer til å sosialisere, glede meg, se på god poker, kose meg I stykker og egentlig drømme om at jeg får en av de som fikk lov å spille potlig med Thomas. Det veldig gøy. Ja, da blir det ikke noe Sverre Grog Sundbu rundt pokerbordet I dag. Da blir rundt pokerbordet ned. Og du kan jo starte, Sverre, med å gå og hente en kopp kaffe til meg. Og så sees vi hvert øyeblikk live med pokerspill rundt disse bordene. Ha en fin dag! Henter du den kaffen, eller? Ta med til meg!